nå skal vi møte et par stykker som skal være med I et uoffisielt NM I mindre plastbruk. 100 husholdninger I 5 kommuner skal konkurrere om å redusere plastbruken. Ja, målet å gjøre flere bevisst på sitt eget forbruk. Det 3 unger og 2 voksne. Der går det mye yoghurt som mellom alltid. Plastemballasje som beskytter maten. Det jo alltid masse pålegg med plast rundt forbi. Vi omgir oss med store mengder gjennom en hektisk hverdag. Men Neda og familien skal være med I et slags Norges mesterskap om å bruke mindre plast og sortere den bedre. Tomater med alltid plast. Lang dag på jobb. Så kommer jeg hjem, og så liker det for eksempel masse yoghurtbeker der. Så tenker jeg, orker ikke å begynne å skylle det. Så de går bare rett I restavfallet. Men når jeg med på denne konkurransen, så skal alle begerne bli skylt, og de skal bli lagt I plasten. Hver nordmann kaster 30 kilo plast I året. 70% av dette havner I restavfallet. Nå skal 100 husholdninger I 5 norske kommuner konkurrere om å redusere plastbruken. Vi kan jo spørre oss selv hvorvidt det nødvendig med den plastemballasjen, når vi har en frukt som faktisk har naturlig skall. Initiativtager framtiden I våre hender som vil gjøre folk mer bevisst på eget forbruk. Vi håper jo at dette prosjektet faktisk kan gjøre at folk endrer litt på sine vaner. I denne familien vet de yngste hvorfor plasten må sorteres. Det at det ekorde måker som kommer og spiser det. Jeg tror det mat. Den konkurransen jo et kjempetiltak for spesielt konkurransemennesker, sånn som meg. Det der tenker, når skal jeg slå resten av Norge I plastsortering?